Hei, i dag skal vi lære av Claude Shannon hvordan vi kan addere to binære tall, og etterpå så skal vi lage litt Python-kode som gjør det for oss. Som sagt så skal vi lære oss å addere binære tall, sånn som Claude Shannon gjorde det. Her er Python-koden som vi skal skrive etter hvert. Vi bruker interpreteren Trinket, som du finner ute på internett. Her er masteroppgaven til Claude Shannon, hvor binær addisjon ble beskrevet for første gang i 1936. Her ser vi på en av de siste sidene, på side 59 i masteroppgaven til Shannon, hvordan han gjør det. Han har et tall A som går fra AK og ned til A0, hvor dette A0 er det minst signifikante siffer, hvor AK er det mest signifikante siffer. Og her er BK, ned til B0, som er det andre tallet som skal adderes, altså det er A pluss B her. Og da starter vi med det minst signifikante nummeret. A0 pluss B0, det gir S0, og muligens et mente, og så tar vi det mente, pluss A1 og B1, som gir siffer i summen S1, og så tar vi med oss mente C2, og sånn fortsetter det oppover, til vi kommer opp til SK, og så får vi et mente kanskje, som går videre, sånn at summen blir da SK pluss 1 SK ned til S0, og det er altså summen S. Sånn, det minst signifikante bitet adderer han på denne måten. Her der er jo C0 lik 0. Og Shannon gjør det på denne måten. Har en plusside her og en minusside her. Og her har han noen switcher som er ikke tegnet inn, men som de er der. Og når A0 er lik 0, så går strømmen denne veien. Er A0 lik 1, så går strømmen denne veien. Og for å få S0 her til å bli 1, så kan enten A0 være lik 1, eller så kan B0 være lik 1, når A0 er lik 0. Og skal vi få med oss mente, så må både A0 og B0 være lik 1, da får vi mente her oppe. Claude Shannon skrev i sin masteroppgave at disse her to tingene her og der kunne være hva som helst, et relé, en lyspære, et eller annet. Så skal vi sammenligne det litt med hvordan vi gjør det i dag. For å få mente ut, det vil si C1, så må både A0 og B0 være lik 1. Skal vi altså få C ut her, så må altså både A og B være lik 1 i denne sannhetstabellen. Skal vi få noe her ut på S0, altså på det minst signifikante bitet i summen, så må enten ha A0 lik 0 og B0 lik 1, eller A0 lik 1, og da B0 lik 0. Så det blir altså en XOR-funksjon. Denne diamanten her i dette diagrammet til Claude Shannon, det er en XOR-funksjon. Og XOR-funksjonen, den slår jo til når enten den ene, i dette tilfellet B er lik 1, da får vi altså sigma lik 1 her borte. Og så når A er lik 1, så får vi også sigma lik 1, det vil si at S0 i dette tilfellet er lik 1, og så har vi C ut lik 0 og 0. Og når vi ikke har hverken A0 og B0, de begge to er lik 0, så får vi C ut lik 0 og sigma lik 0. Så dette kan jo da skrives med moderne notasjon. C ut er lik A ganger B, og sigma er lik A XOR med B. Det kan realiseres med porter på denne måten. Her er sigma, så har vi en XOR-port,
og så har vi en N-port her på C ut, og så fordeler vi det på denne måten. Sånn kan det realiseres i programmeringsspråket VHDL. Det er et programmeringsspråk for maskinvare, og kan puttes inn i FPGA, sånn at dette i stedet for å drive med porter og sånne ting, så kan en heller beskrive det i software. VHDL den består av en rekke biblioteker, og så har det en sånn såkalt entity, som er porten mot omverdenen, hvordan ting skal komme inn og ut av arkitekturen, som er selve koden. Og det som vi har sett på nå kalles i moderne språk en halvedder, og da har vi at summen, det var jo det ene bittet eller det andre bittet lik 1, og hvis vi skulle få noe ut på mente, så måtte begge bittene være lik 1. Sånn kan dette realiseres i Python. Her har vi laget en såkalt halvedder. Vi har to inngangsvariabler, A0 og B0, som skal da adderes sammen. Og her ser vi at vi har laget oss en XOR-funksjon. Når enten A0 er lik 1 og B0 er lik 0, eller A0 er lik 0 og B0 er lik 1, så setter vi S0 lik 1. I de andre tilfellene så er jo S0 lik 0. Og så hvis vi skal ha noe ut på carry, så må jo A0 ganger B0 være lik 1. Det vil si at både A0 og B0 må være lik 1. Så er det fine med Python, det er at du kan returnere mer enn en variabel fra en funksjoner, og i dette tilfellet så har vi returnert både S0 og carry, C1, som vi ønsker, det mente vi ønsker å ta med oss. Og så har vi da skrevet ut S0 og C1, det er halvedder av A og B. I dette tilfellet har vi satt A lik 0 og B lik 1, og så har vi da også skrevet et print statement hvor vi henter ut halvedder tuppel nummer 0. Vi ser at denne her halvedder tuppel, den er satt lik halvedder A og B, og da får vi ut to verdier som er et såkalt tuppel, og da som kan indekseres. Den første er da 0, og den andre lik 1. Og hvis vi ser her på resultatene, så har vi fått ut S0 C1, det er lik dette tuppelet som består av 1 og 0, og så har vi vært inne og gravd i dette tuppelet, og funnet ut at S0 er lik 1, og C1 er lik 0. Og så har vi kjørt koden en gang til med A1 er lik 1, og B1 er lik 1, og da får vi ut at mente er lik 1, for det er jo A ganger B, som begge to er lik 1, men vi får ingenting ut på summen. Og så har du to andre muligheter, de har jeg testet, og det virker. Her skal vi se hvordan Claude Shannon adderte når en hadde mente inn. Da for å få noe ut på summen her, så må enten AJ være lik 1, BJ være lik 1, CJ være lik 1, eller så må AJ og BJ være lik 1. Her har Shannon foldet diagrammet sånn at på skrå nedover betyr også 1, og så må CJ være lik 1. Da får vi denne her summen her til å bli 1. For å få mente, så må enten A og B være lik 1, eller så må A være lik 0, og så må B være lik 1, og så må C være lik 1, eller så kan vi ha at A er lik 1, B er lik 0, og så C er lik 1. Da får vi mente ut. I mer moderne notasjon så kan vi se det på denne måten, at her hadde vi denne diamanten hvor AJ XOR med BJ er sant, det vil si det er lik 1, og for å få det ut så må da altså CJ være lik 0,
og da får vi noe ut her. Så, hvis vi her nede, så har vi kommet ned dit, enten for det både AJ og BJ lik 1, eller AJ og BJ begge to lik 0. Og da vil en få, når CJ lik 1, så vil en kunne få noe ut. Og dette sant her nede, når AJ XOR BJ usant, sånn at dette kan da slå sammen på denne måten her nede til denne her summen sigma her, A XOR med B, og så kan vi XOR den med CJ. Da kommer vi opp her og får ut SJ. Så kan vi se på den neste biten, det vil si når vi får noe ut på mente her. Det flere måter å komme opp til mente. Enten så kan vi ha AJ og BJ, sånn som vi har sett tidligere, da kommer vi opp der. Og det jo vist her nede. Her har vi en port med AB, og som slår sammen A og B her, så får vi AB ut. Så har vi da, når vi har AJX og BJ, når det sant, da trenger vi å komme oss videre opp her med en CJ. Så da kan vi enten gå denne veien sånn opp, eller denne veien sånn, for da var jo X og BJ sånn, og så må vi ende det med CJ, og det det vi har gjort her. Så da har vi funnet oss et uttrykk for C ut, som A ganger B pluss AX og B ganger C inn, og som vi så tidligere, så har vi også funnet et uttrykk for sigma. Her har vi sannhetstabellen, og her har vi da igjen uttrykkene. Så kan vi jo da lage oss en såkalt fulledder ved å sette to halveddere sammen og en årfunksjon. Her årfunksjonen. Her får vi A og B, så årer vi det sammen med A XOR med B, så vi kommer her oppenifra, og så ender vi det med C inn, og så får vi dette uttrykket. Og så tar vi, for å komme her på sigmaen, så må vi ta C inn og XOR det med det som kommer herifra, og det var jo A XOR med B. Da finner vi denne her sigmaen som dette. Og dette var jo en halvedder som består av en XOR og en N, og dette også en halvedder som består av en XOR og en N, så da har vi klart å få laget oss en fulledder ved hjelp av to halveddere og et årfunksjon her nede. Så kan vi se hvordan det gjort i programmeringsspråket VHDL. Her jo da denne porten mot omverdenen igjen, men det jo her det foregår nede i arkitekturen. Og her ser du at S, det tilnavnes når A XOR B XOR C inn, det jo sigmaen vår her, som vi fant der henne. Så har vi menten vår, den får vi hvis A og B eller C1 og B og C1 og B, så får vi C ut, og det jo det vi har her. Vi har AB, ANB, det ser vi her, og så har vi disse to årsakene som kommer fra A XOR med B ganger C inn. Så sånn kan vi realisere det i VHDL. Så har vi laget oss en fulledder i Python, og det har vi jo laget av to halveddere og en år. Her har vi halvedderen som vi har gått igjennom fra før, så kan vi bare sette sammen til en fulledder. Da har vi altså AJ og BJ inn, og så mente CJ. R1 den første halvedderen, den forer vi med AJ og BJ. Halvedder nummer 2, den forer vi med CJ, og det som kommer ut av R1 som det første i tuppelen, og så returnerer vi
R2 sin det første som kommer ut i tuppelet, med R1 pluss eller R2-1. Så har vi noen print statements her på bunnen, så kan vi jo se når vi har satt A1 er lik 1, B1 er lik 1 og C1 er lik 1. Da skal vi i hvert fall få S, J er lik 1, for vi har 1, 2, 3, så da kommer den ut, og så får vi også mente med oss. Og det ser vi her, SJ og CJ pluss 1, begge er 1, og her har vi de hentet de ut av det tuppelet. Så det fungerte aldeles utmerket. Store binære tall, så trenger vi å sette sammen sånne fulleddere. Og her ser vi at Svein Haustvedt, kollegaen min, har satt sammen 4 sånne fulleddere. Og så ser vi at vi får noe inn her på A og B, ingen carry her siden det var det minst signifikante bitet, og så får vi en mente ut. Den går inn på mente inn her, så får vi noen nye fra A og B, og så får vi, ja, vi fikk S ut, det glemte jeg her, denne er jo S0 ut, og her får vi ut en S, og så går vi videre med mente, får noen nye tall inn, gjør jobben her som en fulleder skal gjøre, og så får vi S ut, og så C0 videre, og sånn går det til vi er ferdig. Og her har jeg vist en sånn sak. Vi har altså en halvedder, og vi har laget oss en fulledder, og så lager vi oss en binær edder her. Da bare setter vi summen til lik 0. Jeg har valgt 8 bit bare for å stoppe et sted, og så har jeg satt carry til lik 0. Og så tar jeg og lager en forløkke, så bare løper gjennom en rekke sånne fulleddere, og så printer jeg ut summen. Og her hadde jeg da desimalt 19, som er skrevet sånn for A, og så hadde jeg desimalt 9 på B, og så får jeg da 28 når jeg adderer. Og aldeles utmerket, det ser ut som det blir 28 ut, og den siste carryen her er jo lik 0, for det her oppe på de mest signifikante bitene så er det jo 0 hele veien. Så da har vi altså lært oss å lage en binær adder i Python ved hjelp av den kunnskapen som Claude Shannon ga oss. Så det var det jeg hadde tenkt å si om binære kalkulatorer.